Velkommen til Logos. Vi skal ha fire episoder, eller bolker, som handler om, skal handle om evangeliet. Gode nyheterne. Og den første bolken nå, den heter for evangeliet, tankestrek, misforståelsen. Og før vi kjører i gang, så tar vi å lage en tegning. Jeg vil prøve å lage en tegning til du som nå bare hører på, som ikke ser dette på live eller på film. Og da har jeg altså laget en strektegning som vi skal komme tilbake til flere ganger i løpet av alle fire episoderne. Så får jeg en tavle. Der jeg da tegner opp en jordklode oppe til venstre og skriver jorda på den. Og så på siden av jorda så skriver jeg navnet meg, eller ordet meg, meg, eller deg. Og så lager jeg en strek som begynner på jorda, og som bare går rett til høyre, vannrett, utover, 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 og etter en tidspunkt så stopper det. Og så i det kryssningspunktet der det stopper, så går det 45 grader nedover, så står det en pil nedover, står det helvete på. Og motsatt, der den lange streken slutter, står det jo 45 grader oppover himmelen. Så du får meg som jorda og meg, så får du en strek, og den streken stopper i en deling ned til helvete, opp til himmelen. Sånn ser tegningen ut. Og denne tegningen her, det er kort og godt bare en kopi av en tegning som vi ble gjort oppmerksom på av noen som lytter til oss på Logos. Så det setter vi veldig pris på. Det er ganske mange som kontakter oss både med ris og ros og alt slags mulig på Logos. Det er vi veldig glad for. Og vi ble tipset om en film som lå ute på YouTube med den fengende titelen Please give 30 minutes of your time to learn what the Bible, Jesus and Christianity are actually about. Altså, gi oss 30 minutter til å høre hva egentlig Bibelen og Jesus og kristendom handler om. Og vi gjorde det. Og den filmen utfordret meg, og han setter egentlig ord på veldig mange ting som jeg er kjent på. Han ga meg egentlig språk, eller tegning om du vil, for noen veldig viktige ting. Det er en stor misforståelse nemlig med om evangeliet, de gode nyheterne som Jesus kom og fortalte. Og du kan gjerne se den filmen selv, og det er han som holder den talen som var i 30 minutter, han heter Tim Mackey, og han jobber i The Bible Project. Og det er på en måte en gjeng som lager bibelfilmer, animerte bibelfilmer, og på en måte gjør det enkelt å fortelle budskapet rundt hele verden. Og det finnes jo på norsk. Bibelselskapet har en side som heter bibel.no, og der kan du gå inn og se på en norsk versjon av dette. Det er med Hans Johan Sagerusten, som på en måte er konsulent i den norske versjonen. Så i dag er altså tema evangeliet, misforståelsen. Kjære Jesus, jeg ber meg at du må være her med din hellige ånd, i ordet ditt og for riket ditt skyld. Amen. Hvis vi hadde spurt folk i nabolaget vårt, som ikke er kristne, hva tror du at jeg tror på? Altså, hva er det folk flest tror at de som hører Jesus til tror på? Var dere med på den? Litt tungt sagt da, men hva er det folk flest i Norge, for eksempel, tror at kristne tror på, eller folk som hører Jesus til, tror på? Jo, da er vi tilbake til den tegningen jeg da akkurat prøvde å tegne for dere, nemlig, de sier sånn at, jo, dere tror at Gud skapte jorda, og så skapte han oss, meg og deg, og så lever vi noen år, det er litt forskjellig hvor lenge vi lever, og på et sånt tidspunkt, så stopper livet her nede med død. Og da vil det vel ifølge dere da være snakk om at enten da, når vi dør, så havner dere da enten i himmelen eller i helvete. Derav denne strektegningen. Her er det en misforståelse. Og det som gjør misforståelsen avansert, skulle jeg si, er jo at det ligner veldig på det som er sant. Det er jo ingenting her som på en måte ikke er blank løgn. Altså alle disse elementene med i historien. Men det er noe likevel noe utrolig farlig med fortellingen, sånn som den blir fortalt nå. Og i tillegg da, så tror jo folk at himmelen og helvete er på en måte sånne ikke fysiske, ikke ordentlige, ikke reelle plasser, det er bare noen sånne greier. Og de tror jo at i himmelen på en måte er vi helt uten kropp og mål og mening, og bare flyger rundt og spiller på harpa, helt bare sånn, og i helvete der er vi som satansjefen. Det er mange sånne ting i tillegg da, som ligger i kjølvannet bak det da. Og problemet med hele denne historien, og denne tegningen, er at den ikke stemmer, med virkeligheten, altså med Bibelen.
Og vi skal da se på Markus, evangeliet etter Markus. Markus, fullt av den hellige ånd, inspirert 100% av den hellige ånd. Han setter seg ned, kanskje 30 år etterpå at hele historien om Jesus på jord ferdig. Jesus har levd et liv i cirka 30 år. Han har dødd på korset, han har blitt begraven, han har stått opp igjen. Han har reist opp igjen til himmelen og sendt ned den hellige ånd. Og så har det gått 30 år cirka. Så setter Markus seg ned for at Gud vil det, og så skriver Markus fortellingen om hva var det som skjedde, skulle jeg si. Og da er det interessant å se på hvordan er vinklingen til Bibelen på det hele. Og i Markus 1 og kapittel 1, altså kapittel 1 og vers 1, så begynner det sånn. Begynnelsen til Jesu Kristi, Guds sønns evangelium. Nå er det interessant. Hva er begynnelsen? Hva er det Markus nå vil fortelle? Jo, så fortsetter det i vers 2. Som det står skrevet i profetene. Se, jeg sender min budbærer foran deg. Han skal rydde din vei. Det er en røst av en som roper i ørkenen. Rydd Herrens vei. Gjør hans stier rette. Og her på en måte er poenget da, hva er dette for noe? Hva er det Markus forteller? Hva er på en måte Jesu Kristi Guds sønns evangelium? Og det vi ser er at det nye testamentet, det går rett inn i en allerede etablert situasjon. Det er ikke sånn at det nye testamentet med som bare sånn oppstår i et vakuum og påstår en haug med nye ting, helt løsrevet fra historien. Nei, det er tvert imot. Det nye kommer inn på det gamle. Alt du leser i det gamle testamentet er med i historien i det nye testamentet. Alt ifra skapelsen, at Gud skapte verden og Adam og Eva, så vi gjør det. Alt om utvelgelsen av et folk, av Israels folket, der Abraham var stamfar. Alle fortellingene om fangenskapet i Egypt, der de var i mange hundre år, og til slutt ble ledet ut av Moses. Fortellingene om de 10 bud. Fortellingene om når Jesus og når Gud gir de instrukser hvordan tempelet skal se ut, og hvordan de skal dyrke han og høre han til. Alt dette hører med når Jesus kommer. Så når Markus skal begynne fortellingen om Jesus, som han viser i vers 2, altså, så viser han til profeten. At dette er ting som er timet etter rettverk, skulle jeg si. Dermed kan han godt si at det nye testamentet fortsetter. Det er et riktig ord å si. Det Markus egentlig påstår når han sier sånn, begynnelsen til Jesu Kristi Guds sønns evangelium, ja, hvordan det var? Se det som er skrevet til profetene. Så han sier altså, begynnelsen, vent litt, da må vi se tilbake på det som var. Skal vi forstå det som nå begynner, så må vi forstå hvor det kom ifra. Og så viser han da her da til døperen Johannes, særlig. Og så kan du si da, ja, men er ikke dette ganske kompliserte greier? Er det ikke veldig avansert på en måte, og tungvint? Jo, på en måte, vi må lese og prøve å forstå. Og ikke fristes til å ta snarveier og overforenklinger, som denne skissen her er et grelt eksempel på. Dermed har vi opp med det at evangeliet er at Gud skapte jorda, Gud skapte meg, jeg lever noen år, enten går til helvete eller så går til himmelen. Og så blir spørsmålet litt om hvordan lever du livet her nede da? Så diskuterer vi det, er det rett, er det galt, er det rett, er det galt, og så videre. Så får man høre med religiøse bevegelser og meninger rundt dette da. Nei, vi må gjenoppdage Bibelen sin historie. Jesus kommer som en fortsettelse av historien. Både Israels historie og verdens historien. Og Jesus kommer som en oppfyllelse av eldgamle profetier om Messias som skulle komme og frelse mennesker. Sånn må vi forstå det. Og så kan vi da lese hva som da skjedde. Bare noen få vers etterpå, det er fortsatt i Markus 1 og vers 14. Der kan vi lese om Jesus sin forkynnelse. Og her står det da i vers 14, men etter at Johannes var satt i fengsel, så kom Jesus til Galilea og forkynte Guds evangelium. Og han Johannes er siktet til her, er døperen Johannes. Han hadde altså døpt Jesus, han var veirudderen for Jesus, det var han profeten viste til. Han rydda vei for Jesus, han døpte Jesus i Jordan. Jesus reiste ut i ødemarken, ble dreven ut i ødemarken, der han ble fristet av Satan, og han vant. Og så blir Johannes satt i fengsel, og da reiser Jesus til Galilea og forkynte Guds evangelium. Og nå er det jo interessant å se, nå er det i vers 14 i Markus 1. Kan vi nå allerede i vers 15 lese om, hva var det Jesus da forkynte når han forkynte Guds evangelium i Galilea? Jo, det står rett ut sånn. Han sa, tidens mål er fulgt,
og Guds rike har kommet nær. Omvend dere og tro på evangeliet. Ikke det litt rart, egentlig? Det var Guds evangelium ifølge Jesus Kristus. Tidens mål fulgt, og Guds rike har kommet nær. Omvend dere og tro på evangeliet. Og legg merke til, Jesus sin forkynnelse tager altså ikke utgangspunkt i meg og mitt liv og min død en gang. Er du med? Det er ikke det som utgangspunktet for Jesus sin forkynnelse. Jesus faktisk forkynner ikke om, det han sin forkynnelse handler om, ikke nå hvor jeg skal hen, her i livet og senere i evigheten. Nei. Jesus sin forkynnelse ikke om oss, tager ikke utgangspunkt i meg og deg. Jesus sin forkynnelse ikke om at vi skal et sted, men tvert imot om at Gud komme til oss. Det det han sier. Les om igjen i Markus 1, og vers 15. Tidens mål fulgt, og Guds rike kommet nær. Omvend dere, og tro på evangeliet. Så Jesus påstender at Guds rike, og det altså et kongerike, der Jesus kongen, han sier at dette rike nå kommet til deg. Det kommet nær. Derfor gir det mening å si omvend dere og tro på evangeliet. Så altså, Jesus sitt budskap handler om noe Gud gjør her og nå. Dette de gode nyheterne, eller evangeliet som vi kan kalle det. Denne tegningen som jeg tegnte i begynnelsen av timen, som den misforståtte tegningen, den selvsentrert og handler egentlig om meg og mitt liv og ikke om Gud. Det handler om hvordan jeg lever, hvordan jeg har det og hvor jeg skal hen når jeg dør. Og så kan vi diskutere som sagt om det rett og det galt og hva tenker du om det, hva tenker du om det. Så vi har forskjellige meninger om det og jeg skulle til å si bla bla bla. Men Bibelens historie handler først og fremst om Gud som kommer til oss. Jesus kongen som skal regjere her hos oss. Og denne kongen, og dette riket da, det sånn at Jesus skal ta seg av de problemene han ser at der. Så det ikke sånn en gang at jeg må finne ut hva alle problemene og komme til Gud og be om det, og fiks det, fiks det, fiks det. Det sånn at Jesus kommer ned og sier at nå har Guds rike kommet ned, jeg her. Mitt, Guds kongerike nå her, og Jesus skal suverent ta seg av alt. Han konge. Er du med på den? Dette de gode nyheterne. På norsk så bruker vi ordet Guds rike, og på de fleste andre språk så bruker de ord som ligger på the kingdom of God, altså Guds kongerike. Så kanskje det en bedre oversettelse til norsk å si Guds kongerike. Det gir mer mening. Det et kongerike. Og Gud regjerer i det riket. Det Guds rike, og han regjerer i det. Det et kongerike. Men Bibelen kaller det for himmelenes rike. Et eksempel på det fra Matteus 3, der leser vi om døperen Johannes sin forkynnelse, som var veldig lik Jesus sin. Han sier i Matteus 3, vers 1, «I de dager stod døperen Johannes fram og forkynte i Judeas ørken, og han sa, omvend dere, for himmelenes rike har kommet nær. Det ham der talt om av profeten Jesaja, som sier, det en røst av en som roper i ørkenen, rydd Herrens vei, gjør hans stier rette.» Så vi ser at Jesus og Johannes døperen da veldig enige om forkynnelsen. De viser til noe som skjedd før, altså de står i en sammenheng, de oppfyller seg noe som skjedd. De kommer ikke med som ut i fra det intet, og de forteller at himmelens rike nær. Så Guds rike, eller himmelens rike, eller Guds kongerike, ikke et sted vi går til, men noe som kommer til oss. Jesus Kristus kommer med sitt rike til deg. Takk Jesus at det sånn. Takk for riket ditt. Takk for makten din. Takk for æren din. Amen.